vei til service på bilen. Klokken 8:53, og jeg skulle ha vært hos BMW nå klokken 9. Og vi cirka 45 minutter unna. Da vi på BMW, og så bare krysser vi fingrene for at de vil la meg ta service. Foreløpig så sitter jeg og venter, så forhåpentligvis et godt tegn. Så da kom de akkurat og hentet nøkkelen min for å sjekke når avtalen min var. Så nå 9:25. Jeg skal si at avtalen 9:30. Så, mens jeg venter på bilen har service, så fant jeg denne. Det absolutt en av mine favoritter om dagen. Og ja, BMW i8 ser bare helt utrolig. Det må kanskje bli min neste bil. Ta så turen innom lokalet her og se om det noe annet morsomt. Så, men i8 nok kanskje min absolutt favoritt. La meg høre i kommentarfeltet under hva du foretrekker, og hvilken bil som eventuelt din favoritt. Så, tilbake I bilen. Fikk fullført service I dag. Og ja, bilen både ser og høres helt vanvittig bra ut. Yes, liker det. Og nå jeg på vei gjennom Beverly Hills. Downtown Beverly Hills. Og så klart for litt shopping. Og så en treningsøkt. Surprise, surprise! Da jeg ferdig med nesten alle ærendene I dag. Har hatt en kjapp treningsøkt. Var og hentet pakken til min venn fra UPS. Og, altså pakken var fra UPS for min venn I Spania. Akkurat nå så jeg ute med Benodé. Hei! Vi venter på mandag. Jeg skal ha litt tidlig middag. Og så kanskje en ny treningsøkt. Hjemme etterpå.